Det regn I dag. Det jo noen dager det litt kjipere å være gjeddefisker enn andre, men sånn det når man jakter på storgjedda. I dag har jeg gått for helt ny taktikk. Jeg har kjørt, kun tatt med de største slukene og den tyngste stanga. Opp til 50 gram kastevekt. Super Shadow Wrap, Rapala, 40 gram. Og den synker. Jeg har fått noen greier. Det var ikke noe særlig fart inn. Ok. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, jeg. Den jo mindre enn sluken. Her kroken, og her gjedda. Så stor forskjell var det på de. Da viser det seg jo at jeg har tydeligvis kjøpt for liten krok. Skal jo ikke gå an. Da torger vi av gårde. Begge stengene ute. Putler oss nedover mot vika her nede. Og så skal vi kaste litt der. Så ser dere jo kanskje at jeg har den ene stanga festet mellom beina her. Og det fordi at jeg mistet stangholderen ute I vannet på den forrige videoen jeg lagde. Så nå har jeg bare en. Sånn har det blitt. Tid for litt kasting. Hadde egentlig ganske trua på at jeg skulle få svær fisk I dag, fordi det var akkurat som noen prøvde å få meg til å glemme hoven hjemme. Først så glemte jeg den I boden. Når jeg pakket bilen, så måtte jeg snu, kjøre hjem og hente den, la den I passasjersetet på bilen. Og så satte jeg meg ned I kajakken, og da var hoven fremdeles igjen glemt I passasjersetet. Så var det liksom akkurat som noen ikke ville at jeg skulle ha med hov. Det jo litt typisk når man får en stor fisk. Ai, ai, ai! Her det noe. Hva det her da? Ja, bra fart inn. Oi, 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 oi. Det desidert den største vi har fått I serien her til nå, altså. Jeg så et glimt av den, og det var ikke... Ja. Den helt ok. Ja, ikke dreggen da. Sånn, ja. Da tror jeg han begynner å bli ferdig. Ja, 61. Det jo alltid sånn at man tror at fisken større under vann enn når man får den opp. Men rett over 60 centimeter. Tynn. Men sikkert 1,5 kilo. Fremdeles ikke en storgjedde. Veldig tynn. Så han har et sår bak på ryggen her også. Så det betyr at det større gjedder I vannet her. Oi, oi, oi. Skal vi slippe den ut? Så det jo noe fremgang. Det hjalp litt grann med større wobbler og fiske dypere. Men vi satte vel en grense på rundt 80 centimeter for at vi skulle være fornøyd. Og der vi ikke. Det en grunn til at målebåndet går til 2 meter.
Minipark. Igjen. Vi setter på en jigg. Det er omtrent ikke lang som den wobbleren her, tenker jeg. 13-14 centimeter. 15 gram pluss kroppen, så det er sikkert 25-30 gram. Dobbelt krok, stinger under magen, og så krok på ryggen. Så nå skal vi fiske oss litt dypere. Skal jeg prøve å kaste akkurat inn i røret der, for det er liksom sett på fjernsyn og sånn. Ja, det er ikke det verste. Der var det noe annet som tok. Nå vil ikke opp i hvert fall. Ok. Lang og tynn den nå. Se her. Oi, han vil ikke det. Fått et bitemerke på magen. Så det betyr at det er jo tydeligvis større gjedder her, da. Sånn. Da var vi oppe på 4 stykker i dag. Største på 61, en på 57, og 2 små, som ikke jeg gadd å måle. Den siste nå tok på jiggen, faktisk. Så det var jo gøy å få på den nå. Resten har vært på Rappala. Det er interessant det der med regntøy, synes jeg. Regntøy. Så tøy som er primært ment til bruk når det regner. Nå har jo jeg levd i godt over 30 år, og det er jo ingenting som tåler regn. Utenom de der oransje gummiregntøyene som man hadde når man var liten. De er vanntett, men de stenger jo også inne alt av damp, så det blir jo like våt på innsida. Men sånn som Gore-Tex, som skal være så bra, er dritt. Bare dritt. Det beste er antagelig å kjøpe seg en søppelsekk, og så stikke høl til hodet og armene, og så ha den under jakka. Det er tett. Du stikker noen flere små hull med spiker eller noe sånt, og så ha litt lufting. Så kaste akkurat i kanten, da, der det går mot dypere vann. Det er noen på YouTube som sier at det skal være bra. Der har vi ei til. En bra trøkk inn i hvert fall. Det er ikke blant de aller minste. Åh, han sitter bare i den stingekroken under. For et styr. Jeg får den litt med å få den opp her. Ja, den nekter når han kommer bort til hoven, så blir den sur. Så snur den.
Der var den. Der var den i hoven. Jeg tror jammen jeg skal padle meg inn til landet, for der er brygge rett ved siden. Så skal jeg måle den der. Ja, det er jo alltid sånn at man tror ting er større når de er under vann. Men «66». Faktisk 67-68 er den faktisk. Desidert den største til nå i serien her, altså. Men jeg ser nå at jeg fikk den på nesten 70 da. Da er jo ikke 80 så veldig svært heller. Så det kan hende at vi rett og slett må sette kravet litt høyere. At vi må opp på kanskje 1 meter. 90. Vi får se litt utover sommeren og høsten hva vi finner på. Da er det på tide å padle seg hjemover. Jeg har isfisket her en gang. Da var det ei som kom og prøvde å jage meg vekk. Jeg ble så redd at jeg sto ut på isen. Jeg er ikke vant til det på Vestlandet. Jeg tror jeg er bånd. Det er et tau, kanskje?